Nå er det vår i skjærgården. Masse sjøfugl som nå finner tilbake til gamle hekkeplasser, inn på øyer, holmer og skjær for å begynne hekkesesongen. Noen ligger allerede på egg. Grågåsa er den første. Den kom allerede i februar. Fra slutten av mars så ligger de på egg og ruger, og nå tidlig i april. Mange grågås som ligger på rei rundt omkring. Nå må vi passe på å ikke forstyrre dem. Det er veldig vanskelig å oppdage sjøfugl som ligger på rei. Særlig grågås og ærfugl er helt kamuflert og vanskelig å se. Er du på sjøen, er det en ting du må gjøre deg kjent med. Hvor er sjøfuglreservatene? De er merket med tydelig skilt. Der har du ikke lov å gå i land, og du har ikke lov til å kjøre båt nærmere 50 meter. Det er mange grunner til at vi skal være varsomme og hensynsfulle med sjøfugl. Skremmer vi fugl av reiret, så blir eggene liggende åpne og nakne, og på kalde dager så kan de bli så nedkjølt at ungen inne i egget dør. Kråker, gråmåker, svartbak er veldig glad i å spise egg, og kan lett røve det reiret som det har blitt liggende åpent. Fugler som blir skremt, kanskje mange ganger i løpet av en dag, bruker veldig mye energi og krefter på å flytte seg og være redd for oss. Og det er ikke bra. De trenger all den energien de har til å ruge ut egg og få fram unger. Det er ikke bare på sjøfuglreservatene at det hekker sjøfugl. De finner seg også andre plasser. Kanskje de plassene vi har lyst til å gå i land på. Så når du går i land på Nøy, se deg for, lytt og se om sjøfuglen er engstelig og redd. Da har de gjerne reir i nærheten. Da kan du finne et annet sted å være og gi dem fred.